Bård og jeg, vi ganske nye innenfor radiomediet og kan ikke dette mediet så godt. Derfor så jeg glad for at vi har fått hit deg, Trym Sigvaldsen. Du kulissemaker, eller kulissemaker i radioteatret. Det stemmer, jeg lager kulisser. Ja, for det kanskje litt rart for mange at du lager kulisser i radioteatret. Ja, så det noe å undre seg eller spørre om, synes du? At det rart? Ja, for det du lager jo lydkulisser, ikke sant? Det kulisser i radio. Men du bruker da lyd for å lage kulisser? Ja, du tar en rekke snarveier i resonemanget ditt, og det stemmer å lage kulisser ved hjelp av svingninger i luftmassene, bølgeskvulp i gassene som oppfattes av øret som sus, og en av de fire sansene. Så det er fire sanser, på en måte? Hvilke? Det er fire sanser. Det er hørsel, tinnitus, eller mellomøret sus, og smak av ørevoks som den fjerde, når du klemmer Q-tipsen inn i øresusen. Ok. Så det er hørsel og øre om hverandre. Ja, det er fire sanser. Slutt på sansesnakk. Snart skal kulissen omtales. Du har flotte S-er, det må jeg si. Selv sagt, S-en er selve livsnerven i radioteatrets eksistens. Ja. Men Trym Sigvaldsen, du har tatt med deg noen eksempler på noen lydkulisser. Kan du lage noen lyder, vise oss? Jeg vil nå lage en kulisse, og du svarer meg raskt hvor kulissen beviser på hvilket sted eller hvilket miljømessig plass vi er. Jeg skal gjette, er det det du prøver å si? Svare. Kan jeg ikke gjette da? Du må svare det lydkulissens fasit sier. Da er det jeg. Okay. Ja. Da er det som jeg alltid sier. Som det suser i øret må du svare. Er du klar? Selvfølgelig. Nå kan du begynne å fantasere og hva kulissen er. Ja, ok, vi er på en do, noen tisser kanskje. Lydkulissen er svart sitt, du må svare rask med slupeslange, det er ja, ikke riktig. Ja, tissing. Ok, det er ikke riktig. Vi er på tapperi, kanskje fyller i en flask, eller? Svaret er falskt. Du mener det er feil? Nei, jeg er falskt. Jeg står for falskt. Ja, dette er vanskelig, kan ikke du si det da? Selvfølgelig sier du når svaret serveres. Jeg sier selvfølgelig når jeg sier det riktig, da, for da skjønner jeg hvor opplagt det var hele tiden, er det det? Ja, så får jeg høre. Hva? Selvsagt. Svaret synes selvsagt når fasiten synliggjøres. Må jeg si det til? Heller du vin i et glass, er det det? Sørrefjord, Susemons, Snillefrans, du svarer din egen selvopptatt assosiasjon. Ja, hjelp meg. Hjelp meg. Slipp sansen dine løs, alle syv. Syv? Syv? Ja, syv. Syv sanser. Jeg klarer det ikke. Du må si det. Hva er det denne lyden? Hvilken kulisse er det? Er dette her? Se fossen. Superlang, selveste storfossen, strykende, pass støvlene. Søren, der stoppet fossen. Søren, Sørensen, ikke mer vann igjen. Ok, så det var en foss, dette her. Selv sagt. Radiotastrets storfoss. Ja, takk for denne praten og lydkulisser, da. Det var veldig, veldig hyggelig. Snikk snakk, samtalen stoppet, sympatien snurret til avsender. Kulissen er sviktet, selvmord er eneste løsning. Nei. Sigvaldsen, du må ikke begå selvmord. Så, det var bare skrik og oppmerksomhet. Sigvaldsens klassiske strategi for sympatisnuing. Kom, små kulisser, så stikker vi. Så kom, så foss. Ja, du hører også på Tastepriv med Bård Harald, og jeg gjentar for ente gang. Vi har så mange gjester her i dag, og de står i kø. Og neste mann inn er Anders Breistrand. Velkommen. Takk. Du er programleder på NRK 2. Du har en fast spalte i Dagbladet kalt Sterke meninger, hvor du hver uke kommer med dine, citat, sterke og provoserende synspunkter på kontroversielle spørsmål i tiden. Stemmer på en såkalt prikk. Ja. Og disse provoserende artiklene dine, de har kommet ut i bokform nå, titelen Spark i balla. Ja, det kan vel ikke mangle et bedre uttrykk, stikkes under en stol og... Bak på boka står det at det er ganske mange provoserende synspunkter i den boka her. Jeg har ikke lest boken din, men kan du gi noen eksempler? For eksempel når det gjelder dette med kunst, altså, her sprøyter altså staten inn titals, for ikke å si hundretals millioner til støtte til såkalt samtidskunst, type grisehode liggende på en spritdunk, eller type partert kukadaver. Altså, skal vi altså bruke skattebetalernes penger til å finansiere heselig såkalt kunst som overhovedet ingen har noe interesse av å se på? Ja, det synes jeg faktisk. Det synes du? Ja. At man bør bruke penger på det? Hvorfor det? Viktig å ha det, og nei, det... Ok, det var en. Har du noen andre sterke meninger?
Altså, tenk på dette her ekstremt forvandling som da SVs Inga Marte Torkelsen fordømmer. Og har ikke da Inga Marte Torkelsen selv vært relativt heldig med sitt eget utseende? Er det ikke en smule dobbeltmoralsk at hun da skal fordømme andre menneskers ønske om å ta plastiske operasjoner? Og... Nei, det synes jeg ikke. Synes jeg faktisk ikke. Du synes ikke det? Du synes ikke? Nei, det synes jeg ikke. Det har hun full rett til å gjøre, og... Ja, så har du disse, for eksempel, en annen provoserende mening. Kommer den til nå også? Ja. Hennes og Maurits-plakatene hvert eneste år blir revet ned, skråstrekk spreiet ned med grelle slagord av såkalte rødstrømper, og er det ikke da naturlig å spørre seg, er det ikke sannsynlig at disse såkalte feministene kanskje er litt misunnelige på sine mer velutrustede medsøstre? Nei, det tror jeg ikke de gjør en kjempejobb å fortsette. Så det var sterk vei nummer tre, at du synes de gjør en kjempejobb. Ja, de er flinke på sin måte. Men denne såkalt provoserende spalten i Dagbladet. Bare vil jeg si Dagbladet, det er den avis som anser seg selv for å være en liberal, intellektuell avis. Er det ikke snart på tide at Dagbladet innser at de er tabloide, ukeblaktige aviser på linje da med VG og Se og Hør? Og... Ja, er det ikke det? Nei, det synes jeg ikke. Har du egentlig noen gang provosert med noen av de sterke meningene dine? I samfunn hvor ingen lenger bryr seg om overhovedet om noen ting, er ikke tanken på å provosere totalt meningsløst. Nei, det tror jeg ikke er en viktig rolle å spille, og man trenger sånn som meg som provoserer. Og... Ja. Hvis du spør deg, har du noen venner? Venner? Ja, ikke det er veldig utvant begrep i vår... Nei, ingen. Eller, har du fetter? Har du kjæreste? Kjærlighet er jo en romantisk forestilling skapt av... Nei. Jeg hadde... Har du lyst på en klem, eller, Anders? Klemming! Det er et tegn på feminisering av samfunnet som overro... Veldig gjerne, det... Her skal få. Her. Takk for at du kom. Takk! Er ikke det bare en tom frase uten at... Tusen takk for at jeg vil komme. Kan vi provosere? Sammen? Jeg tror ikke det. Nei, det skjønner jeg veldig godt. Og en busmann. Det har du faktisk. Ja, det var det. Kjempeskilt.